Solidaritet, det kommer aldri til å være gammeldags. Håp kommer aldri til å gå av moten. Og akkurat nå, så trenger vi dette mer enn noen gang. Men kjære landsmøte, noen ganger så føles det faktisk ganske håpløst å skulle ha som prosjekt å redde verden. For et par uker siden så var jeg utenfor dekningsområdet i mer enn 24 timer. Alle vet hvordan det er. Og da kom jeg tilbake igjen til sivilisasjonen og sjekket mobilen. Det poppet inn med masse meldinger, og da kjente jeg at ok, nå hadde skjedd noe alvorlig i verden. Da var det Iran som hadde gått til angrep på Israel, og mye handlet om hva skjer nå. Er dette storkrig i Midtøsten? Er det begynnelsen på 3. verdenskrig? Eller kommer disse her krigsgale statslederne i Iran og Israel til å klare å roe ned og slappe av? Og noen ganger så er det sånn at man lurer på om verden holder på å gå og hengsle. Hele verden holder pusten. Og man tenker at det er kanskje litt vanskelig å ha troen på at fremtiden vår kommer til å bli bra. Vi vet jo også at det som skjer på andre siden av jordkloden, det kommer sannsynligvis til å treffe oss her hjemme også i vår egen hverdag. Men kjære landsmøte, det er lett å glemme, men det er veldig mye som går bra i verden også. De første 20 årene i dette århundret så økte gjennomsnittlig levealder på kloden vår med 5 år. På det afrikanske kontinentet, ja, der gikk den opp med 10 år. Stadig flere barn og unge lærer å lese og skrive. Det er jo til og med sånn at vi setter ny, holdt på å si, verdensrekord i vindkraft, solkraft og annen fornybar energi hvert eneste år, da omstillingen skjer. Og det er til og med, i noen land, så er det demokratiske bevegelser som er på fremmarsj. Og noen steder vinner de valg, sånn som i Polen, for ikke så veldig lenge siden. Og hvorfor skjer disse tingene, tror dere? Jo, det er jo fordi at det finnes så mye bra folk i denne verden. Det finnes så mange folk som kjemper for å skape en bedre fremtid, både for seg selv og for alle rundt seg. Og det er folk som vi kan stå sammen med, enten det er for å kjempe for en tryggere skolevei for ungene dine, kjempe mot bomberegn i Gaza, eller engasjere deg for at flyktningene i kommunen din skal få det bedre. Og alt dette her, det gir meg håp. For det viser at det er mulig å kjempe. Og håpet er det vi skal alltid ta med oss i denne kampen. Og derfor så sier jeg også, det er klart at vi sammen kan gjøre verden til et bedre sted. Har dere noen gang stått på en helt kritthvit vidde? Med helt vindstille, det er sol, og i det fjerne så plutselig dukker det opp masse reinsdyr på åsene som står i silhuett mot himmelen. Dette skjedde med meg for noen uker siden. Og vi var på skitur, og dagen etterpå gikk vi tilbake igjen den samme veien på skiene. Da så vi at alle reinsdyrene de hadde flyttet seg godt over sporene der vi var. Men da var det begynt å regne. Det var motvind, og vi kunne også se at reinsdyrene hadde gått i pill råtten snø. For det er jo noe som skjer med klimaet vårt. Det betyr, for eksempel, midt på vinteren, tidligere så kunne reinsdyrene bruke klovene sine og komme seg gjennom snøen. Under snøen fant de mat, det kan være lav eller gress, og klarte seg fint gjennom vintrene. Men nå så kan det plutselig skje midt i februar at det kommer reinskur. Og så blir det is etterpå. Og da kommer ikke reinsdyrene seg gjennom den hinen av is som ligger oppå maten som de skal ha. Og det her betyr jo at reinsdyrene, og selvfølgelig de som eier reinsdyrene, de kjenner klimaendringene på kroppen, her og nå. Hva gjør regjeringen med dette, må man tro? Løsningen, det er jo mer olje og gass. Og jeg var også i Hammerfest, som ligger jo ikke så langt unna vidda, og der hørte jeg på tre
karer fra Equinor, Vår Energi og Aker BP. Forteller om at det vi ønsker oss, det er raskere og mer olje og gass fra Barentshavet. Og det haster med å få det opp. Og det var nesten litt sånn interessant og morsomt å høre på dem, for det var sånn, de gjør det faktisk ikke for å tjene penger eller noe som helst. Det er liksom, de gjør det for å hjelpe folk i Hammerfest. De skal få det bedre. Det skal bli greit å bo i Finnmark. De sier jo da ingenting om at Hammerfest, de, etter at de fikk dette Melkøya-anlegget, som ligger nesten midt i byen, et svært gasskraftverk, ja, så gikk det ikke så lang tid, så er Hammerfest på ROBEK-listen. Og alle som er kommunestyrerepresentanter vet at det betyr at staten driver og passer på pengene dine. Og ikke et ord om at de fiskene, torsken langs kysten, den kan flytte seg nordover, at fiskene kan miste livsgrunnlaget sitt. Ingenting av dette snakker de om. For det er jo sånn nå, vi må jo bare si det rett ut, at oljeselskapene har blitt vår tids tobakksselskaper. Det de gjør, det er å grønnvaske seg selv. Og man kan jo si at fra å være gullkalven som alle hadde lyst til å danse rundt, så har nå oljebransjen blitt gjøkungen som suger all energien og kaster ut alle de andre. Og vi har et historisk ansvar, vi som lever nå. Det er derfor vi i MDG tør å si at oljeindustrien, den har ingen plass i fremtidens næringsliv i Norge. Hverken i Barentshavet, i Finnmark eller i resten av landet vårt. Ja, det er lov å klappe. For det er jo sånn at mens oljeindustrien slipper ganske lettvint unna, så er offrene for klimaendringene, det er ofte vanlige folk. Ja, det er også reindriftssamer, det er selvfølgelig fiskere, bønder over hele verden, men også vanlige folk rammes av klimaendringene. Denne uken så kunne du lese i VG at de advarer mot å reise til syden. Så det er en hetebølge på gang i Europa, og det betyr at folk ikke bør dra denne sommeren til syden. De bør tenke seg om i hvert fall, var advarsel. Og det er jo ikke bare det at man rammes, og at det rammer de mest sårbare, men det er også sånn at veldig mye av klimaet, den handler om at oljen skal gå fri, og så skal vi vanlige folk betale regningen. Så hvor blir det av den populære og rettferdige klimapolitikken som vi i MDG har frontet i årevis? Hvorfor er det så vanskelig å sette ned prisen på kollektivtrafikken til 499 kroner i måneden for et månedskort? Hvorfor kan ikke vi bare si at vi skal ha et godt og mye bedre kollektivtilbud i hele dette landet vårt? Hvorfor kan vi ikke fjerne momsen på reparasjon? Hvorfor kan ikke vi som sykler elsykkel slippe moms, sånn at det blir litt mer attraktivt å velge bort bil? Jeg kunne jo fortsatt med denne oppramsingen, men det er utrolig mye god klimapolitikk som vi kan innføre, som ikke skjer. Og derfor så er det klart at vi i MDG, vi kommer til å kreve en populær og rettferdig klimapolitikk, og at det må bli bærebjelken i en grønn omstilling. På mobiltelefonene våre så har vi siden oktober i fjor kunnet følge med på den brutaliteten som skjer på Gaza. Det har vært en enorm mengde av uforståelig informasjon, og som gjør at folk virkelig kjenner på håpløshet. Nå er 34 000 mennesker blitt drept, og det gjelder jo selvfølgelig på begge sider, men de aller fleste på Gaza, og mer enn 14 000 barn har mistet livet. 1 million palestinere er nå på randen av sultkatastrofen. MDG har selvfølgelig vært der for å kreve at regjeringen må gjøre mye mer. For å forhindre et mulig folkemord, for å få slutt på krigsforbrytelsene. Men vi kan jo konstatere at ofte ja, så blir vi nedstemt på Stortinget.
Men vi er et solidaritetsparti. Vi står virkelig i solidaritet med alle som trenger støtte og hjelp. Så vi gir oss aldri. Og for en stund siden så skulle veldig mange land i verden kutte støtten til FNs organisasjon for palestinske flyktninger. På talerstolen på Stortinget så gikk Lan på talerstolen og sa Norge må øke støtten til UNRWA, altså den organisasjonen som hjelper flyktningene i Palestina. Svaret fra utenriksministeren var ganske kontant. Nei, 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 det er ikke aktuelt. Men heldigvis, noen timer senere så gikk Lan i debatten med Espen Barth Eide. Og da hadde regjeringen snudd og ville øke støtten likevel. Så tusen takk, Lan, for det. Men det er jo sånn, når man holder pusten, så er det vanskelig, eller faktisk helt umulig, å snakke. Men vi lover i MDG, vi skal heve stemmen vår. Og vi skal fortsette å rope og protestere og kjempe for at Palestina en dag skal få sin egen fredelige og trygge stat. Det er et annet land som også trenger fred, og det er Ukraina. Og verdens ledere har faktisk sviktet. Jens Stoltenberg var i Kyiv nylig og sa det. Vi har ikke gjort nok. Heller ikke Norge har gjort nok i den situasjonen. Og i dag så er Putin sine soldater på offensiven. Hvis noen husker mars 2022, så kom våre tre stortingsrepresentanter med et forslag om å opprette et solidaritetsfond for Ukraina. Svaret det var jo egentlig at vi ble latterliggjort. Det var ikke mulig. Vi påpekte jo det åpenbare også at vi hadde tjent mer enn 1000 milliarder kroner på vanvittig høye gasspriser, nettopp som følge av den krigen. Så vi ble jo nedstemt. Men bare noen måneder etterpå, hva skjedde? Jo, da kom Støre og sa sånn, nå skal vi opprette Nansen-fondet, et solidaritetsfond for Ukraina. Og klart vi i MDG kan flytte regjeringen. Spørsmålet er likevel 75 milliarder kroner over 5 år. Er det det som skal være den øvre grensen for å kjempe for fred og frihet i Ukraina? Er det nok penger? Rasmus Hansson var nylig i Kiev. Han dro ned med 5 pickuper, masse droner, hjelmer, medisinsk utstyr som skulle doneres til den ukrainske forsvarskampen. Og han traff soldater i Kiev. Og det Rasmus, ja, er han her? Ja, han er. Det Rasmus sa når han kom tilbake igjen, det var rett og slett, nå er det ukrainske ungdommer og unge som sendes i krigen. Hvis de taper, så kan det være norske ungdommer som må sendes i krigen i neste omgang. Og det er utrolig mye som står på spill i den krigen. Det handler om fred, men det handler om frihet, det handler om demokrati, både i Ukraina, i Europa og i Norge. Og når det er sånne tider, så er det kanskje lett å trekke dyne over hodet og tenke at liksom, dette går over, vi trenger ikke forholde oss til det. Men tøffe politikere, de tør å stå veldig tydelig i sånne saker og si at nå må vi stå sammen med andre og søke samhold. Og da kan vi ikke sette en grense på 75 milliarder. Selv om vi økte det med 7 milliarder denne uken, altså Støre kom ut med en nyhet om det, så er det bare en liten økning i forhold til det vi ga i fjor. Og det er på langt nær nok hvis vi skal virkelig hjelpe Ukraina til å stå imot den massive kampen som, eller de styrkene som Putin har satt inn. Så vi er nødt til å gi mye mer. La en handlingsregel som står på et stykke papir være det som skal begrense vår mulighet og evne til å hjelpe Ukraina i denne vanskelige tiden. Vi i MDG, vi mener at nå må regjeringen punge ut, og vi må minst gi 75 milliarder allerede i år.
Denne tiden vår, den krever altså at vi har modige politikere. Modige politikere som tør å se ut av landet, og som tør å stå sammen og søke samarbeid. Og vi vet at det er store kriser i vår tid som krever mer samarbeid. Klima, sikkerhet, naturtap, veldig mye ting som krever det. Og vi vet at EU er en ledestjerne på alle disse områdene. Og da er det jo egentlig, eller det burde være, en god nyhet at vi har en statsminister som er made in EU. Men Jonas Gahr Støre, han klarer ikke, han tør ikke, han vil ikke starte en EU-debatt i Norge. Han mener at det er altfor polariserende. Men kjære landsmøte, er det sånn at en statsleder ikke skal ta tak i de viktigste utfordringene i vår tid, fordi at han tenker at det er for polariserende? Er det det vi trenger i den krisen vi står i? Jeg tror ikke det. Ja, i dag er det en spesiell dag, for i dag er det faktisk valgkampåpning til EU-parlamentet. Og det betyr at ja, hvis vi hadde levd i en annen tid eller et annet sted, så kunne vi startet valgkampen i dag. Og jeg drømmer litt om det. Jeg tenker liksom, hvem kunne vært kandidater fra MDG for å stille til EU-parlamentet? Jeg tror det hadde blitt kamp om de plassene, fordi at det er ingen andre partier i dette landet som har så mange kompetente folk som kunne sitte i EU-parlamentet eller Europaparlamentet og gjort en sabla god jobb for å fremme norske interesser og for å ta vare på hele Europa i den vanskelige tiden vi står i. Men jeg sa kanskje det, at jeg er en drømmer, og at dette er jo bare drømmerier, sant? Det er jo, dette skjer jo ikke. Men så er jeg litt realist da, og jeg sitter til og med i et kommunestyre, og halvparten av de sakene som vi behandler i dette kommunestyret, det er påvirket av EU og EØS-regelverk. Og i Norge så har vi importert 70% av EU sine rettssaker siden vi ble med, eller siden EØS, måtte på å si, i de siste 30 årene. 14 000 stykker er puttet rett inn i norsk lov. Har det vært noen norske politikere med å diskutere det eller stemme over det? Nei, det har jo ikke det. Og da er det jo helt vanvittig at det skal være en fjern drøm å tenke at det hadde vært logisk eller bra for landet vårt, at vi hadde noen representasjon der. Jeg kan ikke tenke meg noe mer udemokratisk enn at vi skal la EU bestemme så mye over livene våre, altså fremtidsmulighetene våre, hverdagen. Alle disse lovreglene, de påvirker oss i veldig, veldig stor grad. Og da er det vanskelig å se for seg noe mer udemokratisk enn at de ikke får lov til å være med på å lage de reglene. Og så finnes det jo modige politikere da. I fjor på dette landsmøtet så diskuterte vi EU. Vi hadde til og med, på denne scenen, hadde vi da en kamp om EU med blanke sverd. Og det kan jeg love til Støre, hvis du tør, og hvis du ombestemmer deg og tenker at kanskje det hadde vært lurt med en EU-debatt, så er det klart at vi i MDG skal være med og starte den debatten. Men det å bo i Norge, det gir jo oss helt unike muligheter. Det er et land som har flere muligheter enn de fleste andre. Men likevel så er det ganske mange som faller utenfor, og som føler på utenforskap i dette landet vårt. Og det må vi ta på alvor. Vi vet at, for oss som er litt eldre, at etter 2. verdenskrig, så var det store prosjektet i Norge, det var å gi alle materiell trygghet. Og i 1966 så kom folketrygdloven, og da kom for så vidt også jeg, det var det året jeg ble født. Og det var jo på en måte en slags virkelig, da sørget vi for at alle skulle ha en trygg inntekt og en trygg måte, rett og slett, å klare seg i samfunnet på. Men jeg føler nå at det går litt på autopilot, dette samfunnet vårt.
Jeg føler at det veldig mange av de andre partiene som tenker sånn, nei, vi har jo bestemt at mer, det alltid best. Mer olje, mer biler, mer hytter, mer ditt, mer datt. Ikke det på tide at vi kan tegne en ny samfunnsvisjon for dette samfunnet vårt? Den nye visjonen bør jo ha et slagord, og det er «Nok er bedre enn mer». Vi vil ha livskvalitet, vi vil ha trygghet, vi vil ha sikkerhet, vi vil ha rettferdighet, og vi vil ha mangfold, at vi skal ta vare på hverandre i dette samfunnet vi bor i. Det må jo være mye viktigere enn at bruttonasjonalproduktet skal øke i en eller annen kalkulator et eller annet sted. For dette målet om vekst, det skal jo på en måte liksom løse alle problemer. Men det gjør jo ikke det. Jeg var i Alta ganske nylig, og det er en by, kommune med ca. 20 000 innbyggere. Der er det en matsentral, den har vært der i 4 år, og på de 4 årene så har 1400 familier fått hjelp til å skaffe seg mat. Stadig flere i Norge føler på matusikkerhet, til og med folk som har jobb. Da må vi jo spørre oss da, er det sånn at når vi har dette målet, at vi klarer å bekjempe fattigdom i Norge? Det er ikke sånn at det går av seg selv. Vi vet også at når vi hele tiden har fokus på mer forbruk, mer vekst, at folk må jobbe mer for å tjene mer, for å forbruke mer, så er det mange som faller utenfor. De har ikke mulighet til å være med på det kjøret. Så det skaper også utenforskap. Og alle som er her, dere vet jo det at den grå veksten som vi driver med nå, ja, det betyr rovdrift, både på mennesker og miljøet. Så det er på tide å gi oss noen bedre visjoner. Kanskje vi til og med kan begynne å leve litt mer, jobbe litt mindre? Hadde vært en god idé. Men vi har en arbeids- og sosialminister, dere, som steiler. Bare hun hører om kortere arbeidstid. Og det er jo interessant at hun og Erna Solberg, her er de totalt på linje. Tiden for de store arbeidstidsforkortelsene, den er over, sier de. Og det er jo litt rart, sant? Arbeiderpartiet har ikke helt fått med seg at fagbevegelsen, store deler av fagbevegelsen, de snakker nå om kortere arbeidstid. Det er det de ønsker seg. Særlig i yrker hvor det er mye arbeidspress, som sykepleiere, andre omsorgsyrker, lærere, da ønsker mange å faktisk ha litt kortere arbeidstid. Og Høyre, som er størst på målingene, de har vist ikke fått med seg at veldig mange i Norge, de tenker, mer velferd for meg. Det betyr ikke nødvendigvis mer shopping eller mer forbruk. Det er like viktig, og kanskje enda viktigere for meg, å få mer tid med familien. Det betyr jo at hamsterhjulet, det kan gå litt saktere rundt. Du kan få mer tid til omsorg, til nærhet, både med familie og venner, og til ikke minst å være sammen med dine aller kjæreste. Så dette er jo rart at det skal være så vanskelig å diskutere denne saken. Jeg må jo også spørre, som et sånt tilleggsspørsmål, kanskje mest til Tonje Brenna. Når det er sånn at stadig flere mennesker i Norge føler på utenforskap, ikke klarer arbeidslivet, velger, går i sykemelding, går ut av arbeidslivet. Betyr det at vi som er igjen, da skal vi jobbe enda mer og enda hardere? Jeg tror jo ikke dette er et arbeidsliv som egentlig noen i Norge drømmer om. Og derfor så skal vi kjempe for at vi får kortere arbeidstid i dette landet. For det vet vi at det er en velferdsreform som er på overtid, som veldig mange ønsker seg. Og jeg blir ganske inspirert. Jeg var i Ski og møtte Helle, som driver et prosjekt som heter «Utenfor boksen». Og der kommer det veldig mange folk, som, eller særlig unge. 70% av de som kommer dit er gutter. De har blitt ensomme. De har følt på utenforskap og ikke mestring.
Mange av de har selvfølgelig vært gjennom NAV. Og de kjenner NAV-systemet veldig godt, men for å gjøre en lang historie kort, de får ikke den hjelpen som de trenger av NAV. Når de kommer på utenfor boksen, så skjer det noe litt annet. Da får de bare lov å være der, henge ut, snakke litt med folk, se på hva som skjer, kanskje stille noen spørsmål, og etter hvert så kanskje de har lyst til å være med og jobbe litt. Og de driver med matutdeling, og de driver med vedfyring og masse greier. Gøye ting. Og de har forbløffende resultater. Dette gjør faktisk at veldig mange av de som er i kontakt med utenfor boksen, de finner en vei tilbake til samfunnet, og de finner seg en ny jobb. Og det er viktig å åpne opp for at folk er forskjellige, at man har ulike drivkrefter og ulike måter å jobbe på. Og dette er jo også veldig, veldig god MDG-politikk. Så klart at vi kan bekjempe utenforskap. De siste månedene så melder Naturvernforbundet om at de har fått veldig mange flere medlemmer, og flere naturorganisasjoner sier det samme. Veldig mange nordmenn har fått opp øynene for at vi er i ferd med å ødelegge livsgrunnlaget vårt, og at naturen forsvinner bit for bit. Og noen steder så handler det kanskje om at lavvoen som ungene dine er i hver dag, i barnehagen, den er plutselig vekke, fordi at de har hogget vekk skogen. For her skal det komme næringsarealer i stedet for. Noen steder er det badevannet du kunne sykle til, det har plutselig blitt rasert, for der er det bare en svær motorvei. Og for min del så handler det om en svær tømmervei i Østmarka, som er mitt nærområde, som altså planlegges som en skogeier ønsker å bygge midt inne i hjertet av denne fantastiske nærnaturen min. Men vet du hva? Denne uken her, så sa faktisk både Høyre og Arbeiderpartiet i Lørenskog kommune at nei, vi ønsker ikke denne svære tømmerveien. Og det viser at det nytter å kjempe, men de siste 5 årene så har tempoet i tapet av villmarkspreget natur i Norge, det er mer enn doblet seg. Det finnes planer for hytteutbygging i Norge som skal tredoble arealet som vi bruker til hytter. Og naturen har ganske mektige fiender, til og med langt inn i regjeringen. Landbruksministeren vår, Geir Pollestad, han sier «Vi må bygge mer ned, altså vi må bygge ned enda mer natur». Han får støtte fra Trygve Slagsvold Vedum, som sier sånn, «Nå trenger vi enda mer hytter». Han stopper jo ikke der, sant? Neida, han fortsetter. Jeg synes ikke hyttefolk skal føle på skam. Er det noen her som har bedt hyttefolk om å føle på skam? Jeg synes jo at Vedum kan holde opp med disse dumskapene sine. For vi trenger faktisk ikke å ha en finansminister og en partileder i Senterpartiet som snakker om skam i stedet for å prøve å sikre Norge en trygg fremtid. For det er sånn at natur, det er ferdig med å bli det for ledelsen i Senterpartiet som klima lenge har vært for FRP. Identitetspolitikk, kulturkrig. Ok, vi får bare bring it on. Vi skal selvfølgelig ta den kampen sammen med alle naturvernerne for å sikre livsgrunnlaget vårt. Det hender jo å få det spørsmålet, hva skal vi med naturen egentlig? Og da er det jo sånn, ja, det er fint å kunne puste, det er bra å kunne drikke rent vann, det er fint å kunne spise god mat. Og egentlig alt det andre som omgir oss, til og med dette rommet, det kommer fra naturen. Så det er ganske dumt. Og jeg mener jo det, at hvis man har litt sunt bondevett, ja, så prøver man å redde livsgrunnlaget. Det virker ikke som Senterpartileder Vedum har så mye sunt bondevett.
Men kjære landsmøte, det har vi. Og vi skal kjempe sammen med alle de naturvernerne, med alle de folkene i hele Norge som kjemper for å ta vare på nærnaturen sin, og som kjemper for å ta vare på livsgrunnlaget sitt. Og jeg har lyst til at vi, eller jeg har bestemt at vi skal gjøre stortingsvalget i 2025 til et naturvalg. Det høres ut som dere er med på det. Det høres ut som dere er med på å gjøre det til et naturvalg, så det har vi vedtatt. Det er sånn at det å reise rundt i hele dette landet og møte flotte, grønne tillitsvalgte og folkevalgte, det er utrolig inspirerende. Og særlig de gangene hvor vi står sammen med folk som kjemper for nærskolen sin, folk som vil ha et bedre helsetilbud, folk som jobber døgnet rundt for at lokalsamfunnet skal bli bedre. Vi står sammen med ildsjeler, bedrifter, vanlige folk, organisasjoner, og det er virkelig noe som gjør meg optimistisk. Og jeg mener jo det, helt på ekte, at MDG er det samme for politikken som trekkfuglene er for naturen. Og trekkfugler dere, det jeg håper jo mange av dere har vært ute de siste ukene og sett på alle de langveisfarende gjestene våre. Enten det er stær, eller det er trane, eller det er en spove, eller hva det er. Eller det er da fru Rauer, fiskeørnen som bor i Oslofjorden, og som du kan følge minutt for minutt på Facebook. En liten tidstyv, men utrolig gøy å følge med på. Men jeg har lyst til å si litt om disse trekkfuglene, og da skal jeg lese litt fra boken til Martin Eggen. Han er ornitolog og forfatter. Og han sier, i en verden der vi kan få inntrykk av at naturen er i ferd med å kastes ut for et stup, det blir stadig færre insekter, og kloden har feber, ja, så bringer hver enkelt trekkfugl med seg håp og inspirasjon. Vi har en levende planet, og noen ting er som før. Trekkfugler, de mestrer de utroligste reiser, og de overlever der ute i verden, og de kommer tilbake. Og det er jo sånn at vi har noen røffe reiser av og til, vi som er i MDG, men vi kommer alltid tilbake. Og når vi er ute og kjemper for en bedre fremtid, ja, så gir det håp og inspirasjon. Og det viser med så mange folk som vi er over hele landet, at det er noen ting som funker ganske bra i denne verden fortsatt. Dette handler om dere, så jeg synes dere skal gi dere selv en stor applaus. Det vi gjør er jo, som mange har vært med på, det at vi sår masse ideer og nye måter å jobbe på. Det gjør vi hele tiden, og noen ganger så vokser dette og blir svært, og skaper store endringer som får bred oppslutning i befolkningen. Og så er det jo noen ganger sånn at vi klarer å få med oss massebevegelser, og klarer å presse frem endringer, som er langt viktigere og mye større enn det egentlig oppslutningen vår skulle tilsi, når vi står sammen med andre. Og så vinner vi jo valg, folkens. Og vi skal vinne valget i 2025, og vi er bedre rustet enn noen gang, og vi skal klare å gruse sperregrensen til neste stortingsvalg. Det er bra det. På kjære landsmøte, vi er som trekkfugler. Vi kommer alltid tilbake igjen.
Vi gir oss aldri, selv de gangene hvor det kan se ganske håpløst ut. Sammen så skaper vi endring, og sammen så kan vi få til de helt utroligste ting. Klart at vi kan redde verden.